hei alle sammen, mitt navn Levi Jensen. Jeg da ansvarlig for Levis ministry, og jeg holder noen preken her på denne kanalen, av og til. Halleluja. Så i dag så vil jeg benytte sjansen så prate litt med deg, vet du, om tro. For nå det så mange rare teorier om tro at da må vi sette noen punkter fast, vet du, og se hvordan den fungerer og sånne ting. Og du skjønner at tro ikke fremmed for bare det meg og deg som frelst og født på ny. For det var nettopp gjennom vår tro vi blei frelst, forstår du. Halleluja. Sånn som Abraham, vet du, han trodde Gud til rettferdig, og da blei han rettferdiggjort ved troen, forstår du. Så ved min tro så jeg blitt rettferdiggjort i troen på Jesus Kristus, hva han har gjort for meg, og det gjelder deg også, forstår du. Så da tro, det en hovedpilar i Bibelen, forstår du. En veldig viktig faktor for at du skal komme seirende gjennom livet med Jesus Kristus. Amen. Så da kommer jeg til å gå gjennom denne her, og den preken jeg har fått i dag, den heter da, hva tro? Amen. Så da tar vi det der. Alt sammen basert på Guds ord. Halleluja. Så det Guds ord vi holder oss til. Så da bare prisa deg, far, Jesu navn, for at denne preken her, den gir jeg til deg. Jeg gir deg all ære, far, for at jeg kan få lov til å stå her og dele ord med ditt hellige folk i dag. Så at de får, mange vet kanskje sikkert masse av troen fra før, men det kan bli en oppkvikker og sånt nå, vet du. Amen. Glory to God. Så da gjør vi det, far, i Jesu navn. Vi deler det ord vi har fått av deg, og jeg gir deg all ære, far. Nå skal du bare overta mitt sinn i dag, far, og min strupe og min røst, far, og mitt talevne i Jesu navn. Så jeg går uhindret igjennom ditt ord, far, i dag, og jeg ærer deg med det i dag, i Jesu navn. Amen. Det en lang liste i dag med masse vår, og det spennende, for Bibelen har så veldig mye omtro. Og jeg bruker mest Guds ord i mine prekner, for det det som har, det betyr veldig mye, forstår du. Det jo ordet, ikke mine ord, men det Guds ord som gir deg mat og føde. Derfor så det Guds ord jeg vil preke, ikke mine ord, forstår du. Halleluja. Og da begynner vi et lite ord her, og det i Markus 11, 22, og da står det i Jesu navn, amen, da står det, Jesus svarte og sa til dem, ha tro til Gud. Amen. Det der det starter. Der starter ditt liv. Vi må først ha tro til Gud, forstår du. For at den troen, du skjønner at vår ånd, den må tro. Du skjønner at vi jo slik laget da, at du, jeg er treende, jeg også, vet du. Fordi at Gud skapte meg med Faderen, Sønn og den Hellige Ånd. Fordi at Gud sa, la oss skape mennesker i vårt bilde, forstår du. Og da jeg treende, jeg nødt til å terpe litt på dette her, så du får det med deg. Så Gud Faderen, Sønn og den Hellige Ånd. På lik måte så du og jeg også treende, forstår du. Så da jeg en ånd, forstår du, og jeg har en sjel, og så bor jeg i en kropp, forstår du. Så det at min kropp, forstår du, det mitt sinn, vet du, det matematisk, logisk og fornuftig. Og da utelukkes det tro i dette sinnet her. Det kan ikke tro, forstår du. Nei, det kan ikke tro, og det kan ikke føle. Men din sjel kan heller ikke tro, din sjel bare føler, forstår du. Og din sjel ikke fornuftig, sånn som ditt kjøtt, forstår du. Amen. Og så har du din ånd, den kan ikke føle. Din ånd kan ikke føle. Din ånd ikke fornuftig. Din ånd bare tror. Forstår du meg? Så din tro gjennom din ånd. Så det sånn din ånd blir aktiv. Det gjennom din tro, forstår du? Amen. Det sånn det Så derfor så sier også Gud, ha tro. Jesus sier, ha tro til Gud. For at det det åndelige. Det det åndelige faktoren som på plass. Det den åndelige, vet du, som kommer på plass der. At vi i tro, så vi har tro til Gud i alle ting. Når du har tro på Gud, du har tro til Gud, så vi ting kommer på plass, forstår du? Det gjennom dine bønner og alt dette her. Amen, forstår du meg? Men hvordan får du tro? Det veldig viktig å vite, forstår du? For at når du lurer på, ja, skal jeg ha tro, har jeg tro da? Hvordan virker troen min da? Har jeg tro, men hvordan kan jeg få tro da? Ja, nå skal vi gå igjennom det. Du får tro, forstår du. Amen. Og det står litt om det i Romerbrevet. Og da må vi inn i Romerbrevet 10. Og det kapittel 10, og så det vers 17. Og der står det, vet du. Så kommer da troen av å høre. Og det en hører kommer av Guds ord. Forstår du meg?
så troen kommer av å høre Guds ord. Da får du tro på Gud når du hører Guds ord, forstår du? Amen! Det så sterkt, og der har jeg veldig mye å si, men jeg har masse å gå gjennom, så jeg får se om jeg bruker bare noen minutter. Det samme som at troen kommer av å høre, så at jeg kan ikke tro på min kone hvis ikke jeg hører henne. Det det også. Jeg må høre en person for å få tro på den personen. Så troen på Gud, det at jeg hører Gud. Jeg leser Guds ord, jeg hører Guds ord, da får jeg tro på Gud, forstår du? Så troen kommer av å høre. Jeg må høre Guds ord, og det ikke bestandig bare presten og pastoren som skal tale Guds ord. Nei, du kan gjøre det selv ved høytlesning. Når du leser Guds ord, så leser du høyt med dine lepper, og da kommer troen av å høre, forstår du? Og da aktiviserer du din ånd. Det det jeg sa i sted. Din ånd, den tror. Så den oppegående, forstår du? I din tro, forstår du? Så troen kommer av å høre. Så du leser i Guds ord, du leser høyt for deg selv, og da kommer troen av dette her. Du blir hoppende glad. Amen! For det sånn det vet du, at troen kommer av å høre. Så at troen også, troen også sånn at hvis du mye i Guds ord, så vokser troen. Forstår du? Og du lite i Guds ord, så har du lite tro på Gud. Er du mye i Guds ord, så har du stor tro på Gud. Amen. Det har om tro og noen annen ting som, det står i Efeserbrevet 6, så står det om Guds fulle rustning, vet du. Da står det, ta i bruk troens skjold, forstår du. Troens skjold. Amen. Det skjoldet, det står i Efeserbrevet 6. Og du skjønner, det handler om at det ordet. Altså, du i ordet, forstår du? Halleluja! Og når du i ordet, så får du tro, og da kommer skjoldet på plass. Skjoldet stopper brennende piler. Det med din tro, forstår du meg? Så har du stor tro, så har du stort skjold. Hva skjer da? Lite skjold, da må du jobbe mye for å stoppe Satans brennende piler. Det i stress. Har du stor tro, for du har mye i ordet, så vokser ditt skjold, og da blir det stort. Og da ser du det at jeg bør ikke bevege det mye for å dekke meg selv. For nå har det vokst og blitt veldig stort, forstår du. Amen. Og da jeg i troens hvile. For nå holder jeg bare skjoldet i ro. Og Satan kan ikke nå meg. Stort skjold, da du inne i troens hvile, forstår du meg. Amen. Og det veldig viktig dette her med tro, forstår du. Halleluja. Du får med deg dette her. Dette blir så bra, vet du. Amen. Så bare da går vi videre og så forteller jeg det igjen, vet du. Det ikke ditt sinn som tror. Det ikke din sjel som tror. Men din ånd, den tror. Amen. Så det den som tror. Hva tror den på? Guds ord. Hva kommer troen av? Troen kommer av å høre Guds ord. Amen. Da begynner vi å gå videre. Du får med deg dette her, vet du. Halleluja. Matteus 17, 20. Jesus sa på grunn av deres vantro, for sannelig sier dere, hvis dere har tro som et sønnesfrø, kan dere si til dette fjellet, løft deg opp herfra til dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Men hva skal troen være? Hva sa Jesus her? For troen, hvis dere har tro som et sennepsfrø, hvis dere har tro som et sennepsfrø, wow! Så da det et frø. Hva gjør du med et frø? Du sår det. Så da troen skal såes, du sår troen. Hvor sår du troen? I din åker. Det står i Markus 4 at såmannen sår ordet, står det. Og åkeren din ånd, forstår du? Så du så, ved å tale Guds ord og høre Guds ord, så kommer troen. Og da sår du troen inn i din ånd, inn i din åker. Og da får troen vekst, forstår du? Amen. Det sterkt. Så det et såkorn. Og du må tale Guds ord hele tiden, forstår du, over ditt liv. Og det gjør med å lese Bibelen høyt. De ordene til deg, og de går inn i din ånd. Og det såkorn. Og da får du sterk tro, forstår du. For troen kommer av å høre. Amen. Glory to God. De bygger opp et eller annet her nå, vet du. Halleluja. Forstår du meg? Og det så viktig. Og da går vi inn i Romerbrevet.
Det i kapittel 10. Det står masse der om tro, forstår du. Og da vi kan prate om ord på noen annen måte enn det har vært tidligere, jeg vil vise deg noen dybder her. Nå skal vi se. Vi går i Romerbrevet 10, vers 8-10. Men hva sier rettferdigheten av tro? Ordet deg nær i din munn og ditt hjerte. Det troens ord som vi forkynner. Ordet deg nær i din munn og ditt hjerte. Forstår du hva? Munn til hjerte. Munn til hjerte. Munn til hjerte. Og hvordan det mulig? Jo, troen kommer av å høre. Det, når du taler, så går det inn, da hører du, og så går det til ditt hjerte. Hørselen har en bypass forbi din fornuft og rett inn i din ånd, som ditt hjerte. Så troen, altså ordet deg nær i din munn og ditt hjerte. Så det som i ditt hjerte, det kommer opp, du taler det, og det går ned igjen i din ånd. Så det roterer. Ord kommer fra ditt hjerte opp i din munn, du taler det, du sår det ned igjen. Du taler det, du sår det ned igjen, så går det hele tiden. Du taler, går det ned, og så taler det, går ned. Og forstår du? Det har startet der i greien der sånn. Amen. Halleluja. Så det det ene verset. Det andre for dersom du bekjenner for Herren Jesus med din munn, og tror ved ditt hjerte, at Gud har oppreist ham, Jesus, fra de døde, da skal du bli frelst. Amen. Halleluja. Så du blir frelst gjennom din tro. Halleluja. For med hjertet tror du til rettferdighet, og med munnen bekjenner du til frelse. Skriften sier jo, hver den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme. Amen. Glory to God. Halleluja. Så alt det her bygd på tro. Din frelse bygd på tro. Det virker det samme som frelse. Det virker altså det samme når du ber også for ting. Du ønsker også å få bønnesvar, så virker det på samme måte. Du må aktivisere din tro, forstår du. Amen. Halleluja. Jeg står med dette, så kjenner jeg det at jeg får masse ord i ånden hele tiden, men jeg kan ikke ta det, vet du. For at det blir alt for mye. Men Bibelen spekka med Guds ord, vet du. Nei, med troens ord. Halleluja. Du skjønner det. Og så det en annen tid med tro. Jeg må forklare litt innimellom også. Tro handler og opererer i nåtid. Forstår du meg? Troen nåtid. Det masse religiøse brødre som sier at det kommer til å skje, det lenge til. Men det kommer nok til å skje en gang hvis Herren vil gi deg det. Men det kommer nok til å skje i fremtiden der en gang, når du bare ber, forstår du. Det ikke tro sånn, forstår du. Troen virker med en gang. Troen ikke under noen tidslinje. Troen forstår seg ikke på tid. Troen setter i gang og jobber med en gang i nåtid. Forstår du? Dette veldig viktig at du får med deg. Så det har ikke noe med fremtid å gjøre, men det har med nåtid å gjøre. Du tror og du får nå. Halleluja. Det nå det skjer gjennom troen. Ikke i fremtiden, forstår du. Halleluja. Jeg mener da at du aktiviserer din tro og får ha troen gir deg forventninger på at det skal skje nå. I Jesu navn. Amen. Markus 11, 23. Men, og da står det, for sannelig sier dere, den som sier til dette fjellet, løft deg opp og kast deg i havet, og ikke tviler i sitt hjerte, men tror at det han sier skal skje, da skal han få det han sier. Wow! Så troen aktiverer det du sier, forstår du? For du får en tro av det du sier, og da det som skjer. Og det uansett om det på det gode ting eller onde ting, forstår du? For at troen vil gi deg, forstår du? Det kommer igjennom. For at hvis jeg tror og tenker at jeg blir syk, da det som jeg får. For jeg trodde det, og da det som vil skje, forstår du? For det aktiviserer den ånden min tro. Og så hvis jeg tror at jeg er velsignet, jeg er frelst, og jeg får en god fremtid, så det jeg tror, og det det jeg skal få, forstår du. Halleluja. For det sånn det virker med troen, at den blir aktiv, og den setter i gang, og så skaper din fremtid.
Ordet og din tanker og troen på det vil bare sette i gang og skape din fremtid på godt og ondt, ettersom du sier det, forstår du. Halleluja. Så er det viktig å bygge seg opp på Guds ord, så at du har tro på Guds ord. Det er det du taler, for det er det du vil få. For Gud elsker deg, og han vil gi deg det gode, forstår du. Amen. Glory to God. Halleluja. For at troen virker på denne måten her, forstår du. Amen. Og så skal vi se bare videre i Hebreerbrevet. For det står noe om Gud, forstår du, hvordan du beveger Gud med din tro, forstår du. Og det i Hebreerbrevet 11:6. Takk og lov, Jesus. Takk og lov, Jesus. Og der står det. Men uten tro er det umulig å være til behag for Gud. For den som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er den som belønner den som søker han med iver. Og ja, så hvis jeg søker Gud med iver, halleluja, da skjer det noe. Glory to God. Da er vi iver på å tro på Gud. Halleluja, du tror på de orda, og så vil de skje over ditt liv. Glory to God. Sånn at jeg kan ikke behage Gud uten ved min tro. Jeg må tro på at Gud elsker meg, jeg må tro på at Gud vil høre mine bønner, og at han er der for meg, forstår du. Når jeg tror på Gud, amen, da først blir ordet aktiv, forstår du. Amen, og ånden er aktiv. Halleluja! Og det er fint, vet du. Så der er det veldig viktig også, det som kommer til spillet, det som vi ser her nå da, det er at det typiske, dette er skapet grunnlaget for hvorfor en hedning ikke kan be til Gud og få bønnesvar. For han tror jo ikke på Gud. Han bare famler i mørket og strekker seg ut i et håp og håper Gud svarer det. Men du kan ikke behage Gud uten tro. Du må først få tro. Og når du har tro, så blir du frelst. Og etter det så har du blitt Guds barn. Og da kan du be. Halleluja! Glory to God. Glory. Amen. Så det er sånn, vet du. Glory to God. Og det er en annen ting som du bør vete også, om tro, at tro blir virksom i kjærlighet. Amen. Og det er så viktig å vete det. For at hvis ikke vi har kjærlighet, så blir ikke troen aktiv, forstår du. Amen. Halleluja. Det er et ord som jeg har lyst til å legge til der sånn. Og der står det, det vil si at Kristus kan få bo i hjertet deres ved troen, i det dere er rotfestet og grunnfestet i kjærligheten. Det vil da si at Jesus kan få bo i hjertet mitt hvis jeg er grunnfestet i troen og i kjærligheten. Forstår du meg? Og da når jeg har kjærligheten i mitt hjerte, da er troen operativ. Forstår du? Og hvis ikke jeg har kjærlighet, da er ikke troen operativ. Dette er veldig viktig også å få tak i dette altså. Det er flere elementer som vi skal gå igjennom, sånn at du vet hva som, hvordan troen skal fungere sterkest i ditt liv. Amen. Jeg håper det her er med på å sette litt ting til side som du har trodd kanskje har med tro å gjøre, så har det ikke med troen å gjøre, vet du. Halleluja! Du skjønner at min forstand også kan gjøre ting som det virker som tro, men det er ikke tro. Sånn som at hvis jeg er på et kjøpesenter og jeg ser en sånn pinnestol der, og så ser jeg på den stolen der, og da driver min forstand, og så kalkulerer da måten jeg har satt den på, satt det sammen, om at den kan tåle min tyngde. Og så setter jeg meg. Det har ikke noe med tro å gjøre, men jeg støtter meg til en teori om at den kan holde meg. Og sånt nå er sånn som kjøttet opererer, men det har ikke noe med tro å gjøre det helt tatt. Det har ikke det. Vi skal gå inn noen forskjellige elementer her, som viser hva tro og hva ikke tro, forstår du. For det er så viktig for meg at du får en helhet her, for da får du greie, og når du får greie på hvordan troen virker, så jobber du bare med den troen. Og da blir du sterk i Jesus. Halleluja! Glory to God! Halleluja! Abba, far! Halleluja! Wow, det tar jo all dette her, vet du. Vi må inn i Jakobs brev. Vi må inn i Jakobs brev. Amen. Og det er i kapittel 2, og så er det vers 14. Og så er det til 17, tenker jeg. Vi kan ta til 18.
Hva gagner et menneske om noen sier at han har tro, men ikke har gjerninger? Hva kan troen frelse han? Hvis en bror eller en søster som er naken og mangler daglig føde, og en av dere sier til ham, gå i fred og varm dere og bli mette, men dere ikke gir dem til legemets behov, hvilken nytte blir da det? Slik er det også med troen, hvis den som ikke har gjerninger, er den død i seg selv. Men noen vil si, du har tro, og jeg har gjerninger. Vis meg din tro uten gjerninger, så vil jeg vise deg min tro med mine gjerninger. Forstår du meg at en tro må ha gjerninger? Og det er veldig viktig, forstår du, hvis ikke så er det en død tro, det er en ubrukelig tro. Troen er som en mynt i din hånd. Du bruker den for å gjøre noe aktivt i ditt liv, forstår du. Det er nettopp sånn det er. Sånn at det her, sånn som Jakob refererer til, er jo helt nøyaktig direktiv, at du må ut og gjøre noe for å aktivisere din tro. Så hvis jeg har tro på Bibelen, jeg går da ut og evangeliserer, så folk blir frelst og ført på ned. Og det som ikke har troen på det evangeliet, han går ikke ut og evangeliserer, forstår du. Amen. Så det er troens gjerninger som vi er opptatt av å se på, forstår du. For at du er nødt til å ha gjerninger opp imot den troen, for troen skal skape gjerninger, forstår du. Og Jesus gjorde hele tiden troens gjerninger. Han ba for syke, han helbreda de, han vekte opp de øde, han kastet ut demoner. Det er troens gjerninger, forstår du. Men du må ha en tro, og troen skaper en iver, troen skaper en glede, forstår du. Og da har du bare lyst til å gjøre det, og det skaper også en brand her inne. Og du sier, jeg vil, jeg også gjøre sånn som Jesus. Halleluja, kan jeg også gjøre det? Ja, du kan det. For troen skaper en lyst til å gjøre slike gjerninger. Og da blir troen virksom i gjerningene, forstår du. Halleluja. Og det er veldig viktig at vi får med oss dette her, forstår du. Amen. Det er et vers til her. Det står også med troen, så står det. For slik som legeme er dødt uten ånd, slik er troen død uten gjerninger. Wow. Da er det mange som har død tro, for de har ikke noen gjerninger. Du sitter hjemme i sofaen og sier, ja, jeg tror på Jesus, amen, halleluja. Men du gjør aldri noe. Du har ikke noen tegn, du har ikke noe beviser eller frukter i ditt liv at du har gjort noe i den retningen som du hadde tro på, forstår du. Og da kan det bli noe feil. Amen. Da har du heller bevis på at du har en død tro. Troen må være aktiv, forstår du. Og det er at troen skaper en iver og en glede, og da har du lyst til å gjøre det du leser. Halleluja! Du kan ikke sitte i ro, for du bare, yes! Du har lyst til å gjøre det, forstår du. Hvorfor det? For Guds ord er ånd, og det er liv, og det skaper liv, forstår du. Overflod av liv. Og da har du bare lyst til å gjøre det som står i Bibelen. Amen. Så du, hvis du har tro, men du gjør ikke det du tror, da har du en død tro, for da har, det står som jeg leste nå, en tro må ha gjerninger. Samme som kjødet mitt, hvis ikke den er ånd, så er den død den også, på lik linje, forstår du. Så det er alvorlig, så det må du ta med deg, og så må du se på det, forstår du. Amen. Men du har en nivåer av tro også, stor tro, sterk tro, liten tro. Vi skal se litt på det også. Og da må vi inn i Markus kapittel 4. Amen. Markus kapittel 4, og det er i vers 40. Og der sier Jesus, men han sa til dem, hvorfor er dere så redde? Hvorfor har dere ikke tro? Nei, er ikke det litt rart det verset der? Redd, da har du frykt. Frykten venter på en straff. Frykt forventer en straff. Og da har du tro i feil retning. Da er du redd, og da tror du det går gærent. Forstår du? Så her Jesus er nå, de er gutta nære på sjøen, vet du, og de holder på å synke, vet du. Og Jesus etterlyser deres tro. Hvorfor har dere ikke tro, sier Jesus. De var redde. Det her er en peilepinne hvor troen din er en. Hvis du er redd, så har du ikke tro.
Men hvis du har fred og du har glede, du bare slapper av, da har du tro. Uansett hvordan situasjonen din i ditt liv, så har du tro, forstår du. Det det som bevis. Du redd, så har du ikke tro. For da forventer du at noe gærent skal skje. Og det i frykt og bekymringer. Forstår du meg? Men når du har tro, så har du i hvile, og du bare vet det skjer, og du i glede. Slapp av, gutter, dette går bra, jeg bare vet det skjer. Gud med oss, da har du tro, forstår du. Amen. Så da det. Så her han snakket Jesus om en liten tro. Og da det tilbake til det skjoldet her, forstår du. Lite skjold, mye jobbing, mye stress, liten tro. Hvordan får du stor tro? Husker du? Husker du hvordan du øker din tro? Ja, det veldig bra. Stemmer. Troen kommer av å høre. Høre hva da? Høre Guds ord. Da får du troen på Gud. Forstår du? Det er sånn som hvis du hører på din kjæreste, så får du tro på henne. Hvis du hører på gubben din, så får du tro på han. Det er sånn det er. Du får tro på alle læreren din og arbeidskollegaene dine. Du får tro på de hvis du hører på de. Forstår du? Det er samme prinsippet. Så derfor så må du være i Guds ord for å få tro på Gud. Forstår du meg? Da må du få i deg Guds ord. Da får du tro på han, vet du. Amen. Glory to God. Halleluja. Amen. Og det så godt, vet du. Glory to God. Hvor vi nå? Markus, amen, halleluja. Så at troen kommer av å høre Guds ord, forstår du. Amen. Og du skjønner det, at troen også som en muskel. Forstår du? Og en muskel må være i bevegelse og trene, forstår du. Halleluja. Når du trener opp muskelen, forstår du. Amen. Da blir du sterk. Og hva blir sterk her da? Troen. Amen. Så troen som en muskel. Så hvis du aldri bruker din tro, så har du en liten tro. Forstår du? Så mer du bruker din tro også, så vil den bli sterkere. Forstår du? Så troen kommer av å høre, så da øker troen, men troen blir sterkere, at du bare har den i bevegelse, forstår du? Da får du en sterk tro. Amen. Og bruke muskelen hele tiden. Bruke og ha troen i bevegelse hele tiden. Aldri gi troen hvile. Det ikke noen hviledager for troen, forstår du? Den må være i bevegelse hele tiden. Ha tro for alt mulig rare ting i din hverdag. Ha tro for god helse og god økonomi. Ha tro på at Gud skal bryte imellom i ditt liv når du har ber, forstår du? Halleluja. Og det sånn med troen. Det en muskel som må være i bevegelse hele tiden, forstår du? Amen. Og nå går vi inn i Johannes 20. Og der sånn, så står det om tro. Og tvil står også om. Og det i, vi kan ta i 25. 20-25. Nå skal vi lese en del ord fremover her. Og der står det. De andre disiplene sa til han, vi har sett Herren. Hvem var han? Jo, det var Thomas. Thomas var ikke der, når de var der. Så de hadde sett Herren. Forstår du meg? Så de andre disiplene sa til ham, vi har sett Herren. Men han sa til dem, det Thomas, hvis jeg ikke får se markene etter naglene i hendene hans, og får se og sette fingrene inn i markene etter naglene hans, og legge hånden inn i siden hans, kan jeg slettes ikke tro. Wow! Det tro? Nå han bestemmer seg på forhånd. Thomas, hvis ikke jeg kan sitte fingeren inn i høla hans, i hånda, eller stikke han inn i det såret, han ble stikket med spyd inn i såret Jesus, vet du. Så nå ville tvileren Thomas, han ville ta han inn her. Han måtte kjenne, han måtte ha beviser. Og hvis ikke han fikk bevis, så kunne ikke tro, sier han her. Og han bestemte seg for at han ville ikke tro, hvis ikke han fikk beviser. Det riktig tro? Det skal vi se videre her. 8 dager senere var disiplene hans inne igjen, og Thomas var med dem. Jesus kom mens dørene var lukket og sto midt blant dem og sa,
Fred være med dere. Amen. Deretter sier han til Thomas, kom med fingeren din, og se hendene mine, og kom med hånden din og legg den inn i min side. Vær ikke vantro, men troende. Amen. Thomas svarte og sa, min Gud, min Herre og min Gud, Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, Thomas, er du kommet til tro. Salig er den som ikke har sett, men likevel tror. Og det er til meg og deg. Velsignet er du som ikke har sett, men du tror. Amen. For det er tro. Tro er ikke at du først ser, og så tror du etterpå. Det er ikke tro. Ufrelste, de tenker sånn, at tro, det er at du ser først. Men det er ikke tro, forstår du. Du bør ikke, da har du beviser, da bør du ikke tro. Da har du beviser, men det er ikke tro, skjønner du. Å se først. Gud, når han skapte jorden, så talte han, og han så. Han så ikke først, og så talte. Forstår du meg? Det er troen. Du bruker troen, og tro på det du ikke ser. Forstår du? Det er tro. Så her sånn, så er ikke det tro. Thomas hadde ikke tro. Jesus sa, kom her, så kommer du til tro. Men han sa, deretter, kom med fingeren din og se hendene mine, og kom med din hånd, og legg den inn i min side, og vær ikke vantro, men troende. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, er du kommet til tro. Så han kom til tro ved å se ham. Da fikk han tro, men det er en feil type tro. Du skjønner at du tror før du ser. Frelsen, du har ikke sett Jesus, men du blir frelst for du tror på ham. Forstår du? Det er sånn det troen fungerer. Amen. Vi kommer til et vers her nå som vil backe dette her opp, forstår du? Halleluja. Og det som det står i Johannes 11, også vers 40, så sier Jesus til henne, sa jeg det ikke, at hvis du tror, så skal du få se Guds herlighet. Amen. Hvis du tror, så skal du få se Guds herlighet. Og det er nettopp det han snakker om, skjønner du, min venn. Guds herlighet er himmelen. Ved din tro, så skal du komme til himmelen. Da skal du se Guds herlighet, forstår du. Du skal få bønnesvar, du skal få leve i velsignelsen. Det er gjennom din tro. Amen. Det er gjennom troen på Gud, forstår du meg. Det er da som vil skje noe, forstår du. Du får ingenting uten tro, forstår du. Du har nødt til å tro på Gud, forstår du. Halleluja. Og du skjønner en annen ting her med tro, at troen din, den er ikke avhengig av omstendighetene rundt deg. Forstår du meg? Uansett hvilken krise du er i, uansett hva som har skjedd, troen er ikke avhengig av den situasjonen du er i. Ingentingen. Den opererer med en gang, og retter opp med en gang, når du har sett troen i aktivitet. Forstår du? Gjennom bønn og tale Guds ord inn i din situasjon, så vil troen bli aktiv, og troen retter opp hele situasjonen. Forstår du? Det er sånn det er, skjønner du. Gud bruker din tro, og det kan, jeg kan si det sånn at troen, Troen er det fundamentet du står på når du når Gud i bønn. Troen er det fundamentet du står på når du ber og du får, forstår du. Og i bibellesning, i alle situasjoner, så er det troen du stepper frem på. For da vandrer du i ånden. Det er åndelig dette her. Og det er utelukket, da er det utelukket å føle. Altså, det er ikke noen følelser i troen. Forstår du meg? Og da har jeg lyst til å legge til at det før i gamle dager, det er sikkert sånn nå også, pinsevenner og sånne ting. De prater hele tiden om føle. Jeg føler ikke for at vi skulle gjøre det. Jeg føler ikke at det er riktig at vi gjør det nå. Og nå føler vi føler jo det at det er riktig å ta initiativet i den saken nå. De snakker om føle, føle, føle. Vet du hva? I Bibelen så står det ikke et eneste ord om føle. Fra perm til perm, jeg lover deg, sjekk det ut, det står ikke et eneste ord om føle. Forstår du meg? For det er ikke noen følelser i Bibelen. Det er bare snakk om tro. Du gjør troen. Halleluja! Glory to God, altså. Amen! Det er så viktig. Jeg blir så gira, vet du. Halleluja! Jeg elsker tro. Amen! Halleluja!
Og så skal vi inn i Jakobs brev igjen, og det er sånn, har vi noen skikkelig alvorlige greier, vi har nødt til å ta det, så at du får øya opp for det også, vet du. Det er Jakobs brev, kapittel 1, og så er det vers 6, og så 8, fra 7 til 8. Og der står det, for det mennesket må ikke tro at han får noe. Ok, så er det ikke tro nå. For det mennesket må ikke tro at han skal få noe fra Herren. Han er jo tvesinnet mann, ustø på alle sine veier. Han har tvesinnet. Tvesinnet betyr at du har to tanker. Samtidig så tenker du to tanker. Det betyr, jeg tror, jeg tviler, samtidig. Da får du ikke noe av Gud. Sannheten for å definere dette her nå er, ditt sinn, ditt kjøtt har en tanke. Den sier, dette går ikke, dette er ikke fornuftig. Det sier kjøttet ditt. Ånden sier, amen, dette tror jeg på. Da har du to tanker, forstår du meg. Og det er når du vandrer i kjøttet, og kjøttet er like sterkt som ånden i ditt vesen. Da er du tvesinnet. Og da sier Jakob her, da skal ikke du tro at du får noe. Men hvis du vandrer i ånden, du har korsfestet kjødet, og den her har ikke dommen, det kan ikke fortelle deg noe, du vil aldri mer høre på kjøttet, du lever bare i ånden, da har du tro, og da gjør det du, i Jesu navn. Du har ikke tvesinnet, hva er du tvesinnet, du tenker, ja, kanskje ikke jeg likevel, jeg vet ikke om jeg får noe da, nå har det tatt lang tid, jeg tror ikke, kanskje ikke Gud har hørt meg, kanskje ikke Gud vil dette her, jeg føler ikke at det er, hva føler du? Føler hva da? Nei, da tro. Forstår du meg? Du må være helt rein på dette her. Ikke bland fornuften din. Glem den. Glem dine følelser. Gå bare tro. For det er åndelig dette her. Din ånd skal møte Guds ånd. Og det er på din tro du møter Guds ånd. Amen. Da aktiviserer du Gud i ditt liv. Og den hellige ånd blir aktiv i ditt liv. Gjennom din tro. Ikke noe annet. Ikke gjennom dine følelser. Den hellige ånd blir aktiv i ditt liv gjennom Guds ord. Forstår du? Amen. Nå kom det et annet ord til meg, at det står skrevet at ordet kom dem ikke til nytte, for de blandet den ikke med troen. Forstår du? Så de leser Guds ord, men det går inn der og ut der, for ordet kom dem ikke til nytte. De fikk ikke nytte av ordet, for de hadde ikke tro på det. Og troen ble ikke aktiv på det ordet. Så det er viktig, veldig viktig at troen blir aktiv på ordet. For da blir ordet nyttig for deg. Hvordan da? Jo, troen kommer av å høre Guds ord. Da vokser troen. Men hvis ikke du tror på ordet, da har ikke ordet noe nyttig i deg. Så du må blande ordet med din tro, forstår du. Da kommer ordet til nytte i deg. Amen. Glory to God. Halleluja. Halleluja. Amen. Og det var, skal vi se hvor langt vi har kommet, der er vi, ja. Og så skal vi inn i Hebreerbrevet 11, og der har vi veldig bra definisjon på troen, forstår du. Og det er kapittel 11, og så er det vers 1. Og da sier det, der står det, tro er full tillit til det en håper på. Overbevisning om alt du ikke ser. Da kom det. Så da har vi satt litt grann Thomas på plass. Da avslørte vi Thomas. Det han hadde, det var ikke tro. Han sier, hvis ikke jeg får se, så tror jeg ikke. Det er ikke tro i det hele tatt. Det er fornuftig. Han jobber utifra sin fornuft. Fornuften tenker sånn, jeg må se det først. Jeg må regne det ut. Jeg må støtte meg til den fakta, den teorien. Da kommer det tro, det er ikke tro det. Han støtter seg til et faktum. Den teorien, det er ikke tro. Så Thomas hadde ikke tro i det hele tatt. Det er sånn. Det var ikke tro i det hele tatt. Her står det. Tro er en full tillit. Tillit er det du stoler på. Til det en håper på. Overbevisning om det som du ikke ser. Du er overbevist på noe som du aldri har sett før. Det er tro. Så derfor så var ikke det tro det Thomas hadde. Forstår du meg? Så du må snu din teori der hvis du tenker at jeg må se det først, men jeg tror, da har ikke du tro.
Da må du bare glemme det. Men troen kommer av å høre. Så du som aldri har hørt Guds ord før i ditt liv, har ikke tro. Så du må ikke være i frykt for det. Så hvorfor ikke du har tro? Nei, begynn å høre Guds ord. Og les Guds ord, så kommer troen, forstår du. Alle mennesker har like mye tro. Amen. Vi har det samme grunnlag, vet du. Halleluja. Så vi alle har tro. Så troen bare blir sterkere og sterkere. Når du kommer inn i Guds ord, forstår du. Halleluja. Og det som er veldig viktig når du først skal tro på Gud, så er det viktigste du må tro på, det er at Gud elsker deg. Det er det viktigste. Og hvis ikke du tror at Gud elsker deg, så funker ikke troen din. For troen er basert på kjærlighet. Det har vi akkurat lest. Og det står... Det står faktisk i Efeserbrevet 3:17. I Efeserbrevet 3:17 så står det: Det vil si at Kristus skal få bo i hjertet deres ved troen, i det dere er rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Det er kjærligheten. Troen har basic på kjærligheten. Så derfor når du tror på Gud, så må du tro at Gud elsker deg. Og ingen skal forandre det. Satan skal ikke høre på, for han vil bare pelle det fra hverandre. Og da har du mistet hele basicen, altså. For at du har mistet kjærligheten til Gud, så har du mistet troen på det han. Du kan ikke ha troen på noe du ikke elsker. Forstår du meg? Amen. Så det her er veldig viktig at du får troen på at Gud elsker deg. Gud elsker meg. Gud elsker meg. Mediter det, altså. Så at troen kommer opp at Gud virkelig elsker deg. Hva skjer da? Du blir kjempeglad. Og du blir frimodig. Ja, jeg har en Gud, han elsker meg. Han har tilgitt meg. Jeg elsker han. Amen, så blir du kjempeglad. Halleluja. Og det er viktig at det der virkelig kommer på plass, altså. Det må du jobbe med. Så at da blir du frimodig, du har innenfor Gud. Og du vil gjøre hans ord. Halleluja. Nå skal vi inn i Hebreerbrevet 10:38. Der står det, ja. Men den rettferdige... Hvem er rettferdig? Den rettferdige, det er deg, og det er meg. Hvordan da? For du, hvis du har tatt imot Jesus, så er du i Abrahams ett. Og Abraham, han ble rettferdiggjort av Gud. Han trodde på Gud. Så ved troen på Jesus, så har jeg blitt rettferdiggjort av Guds rettferdighet. Forstår du meg? Derfor så står det, den rettferdige, så du er rettferdiggjort. Ved din tro på Jesus, så er du rettferdiggjort av Gud. Så da står det, den rettferdige, hvem er det? Det er deg. Du er rettferdiggjort. Av tro skal han leve. Hvem da? Den rettferdige. Den rettferdige, av tro skal han leve. Men hvis noen drar seg unna, wow, har min sjel ikke behag i ham. Hvem sier det? Guds ord. Gud sier det. Hvis du drar deg unna, du lever ikke av din tro, da vil ikke Gud ha behag i deg. For du kan ikke behage Gud uten tro. Det har vi akkurat lest. Men den rettferdige, av tro skal han leve, men hvis han drar seg unna, så har min sjel ikke behag i han. Det er alvorlig. Det må du tenke på. Du må leve, av tro skal du leve. Du tror ting inn i ditt liv. Gud vil gi deg penger. Gud vil gi deg mat og klær og hjelpe deg til å betale regninger. Det er Guds idé. Han vil helst ikke at du skal skaffe noe selv. Gud vil gi deg alt. Hvorfor da? For da er det Gud som får æren. Gud er veldig på ære. Hvis du har skaffet ting selv, så vil du skryte av det du har skaffet av. Dette har jeg kjøpt, og det fikk jeg prute av. Det var så billig, og jeg fikk det ned i prisen, og jeg... Du får ære. Du har skaffet det selv. Gud vil ha ære ved å gi deg. Amen. Og du får ikke noe uten tro. Her står oppskriften. Forstår du meg? At den rettferdige, av tro skal han leve. Amen, det er Guds idé. Det, og jeg må si det sånn at du får ikke en kjempetro som Abraham med en gang. Det går i prosesser, forstår du. Amen, amen. Du begynner å be om småting hver dag, og så får du de tingene du ber om, og du bare, oi, du får lyst til å be om mer, og du ber om større og større ting, forstår du. Halleluja, og du får mer og mer bønnesvar. Forstår du meg? Og da øker din tro, og du får interesse av å være sammen med Gud og Jesus og den hellige ånd, og du leser Bibelen mer, og du er mye i bønn. Da kommer troen veldig på plass, forstår du. Og det er viktig at den er det. Amen. Halleluja. Hebreerbrevet 10:38 har vi akkurat sagt. Amen.
Og så en annen ting som du skjønner at troen skaper glede. Det det den gjør. Og da, hvis vi reiser i kjerka, så kan du se på alle som sitter her. Sitter de veldig sånn, halleluja, takk Jesus. Eller på møter, det masse møter. Folk sitter. Jeg ser på det, ja. Og så tenker jeg på det at troen, den aktiviserer den hellige ånds frukter, som i meg. Fordi at den hellige ånd i meg, og da den hellige ånds frukter. Og det fred og glede og kjærlighet og langmodighet, barmhjertighet og sånne ting. Og det som jeg nevnte nå, det var glede. Gleden blir aktivert gjennom din tro. Så de som ikke glad, som i menigheten, har liten tro. Det er litt å tenke på. Den skal jeg la henge litt ute her nå, så kan du tenke litt på den. Jeg skal ikke røre mer i den. Så kan du tenke på om jeg tuller jeg nå, eller det noe sannhet i det. Tenk litt selv på den der. For at troen vil skape glede. Amen. Halleluja. Og nå går vi inn i et herlig vers. Det i Johannes første brev. Jeg liker meg de brevene der. Johannes var en kjærlighetsapostel. Han hadde mye med kjærlighet å gjøre. Amen. Han så god. Jeg elsker Johannes. Han så herlig. Det første Johannes brev, og det kapittel 5, og det i vers 4. Og der står det: For alt det som født av Gud, seirer. Alt det som født av Gud, det seirer. Halleluja. Over verden. Amen. Og dette det som har seiret over verden. Det vår tro. Wow. Hva stemmer det? Det som har seiret over verden, det vår tro. Er ikke Jesus da som har seiret over verden? Jo, det nettopp det han sa. Vår tro på Jesus. Halleluja. Det vår tro som seirer. Vi har tro på Jesus som har seiret over verden. Amen. Det det han skriver. For alt det som født av Gud seirer over verden. Og Jesus sa, jeg har seiret over verden. Og dette den som seirer, og dette den som har seiret over verden, vår tro. Halleluja! Glory to God. Amen. Halleluja. Glory. Det herlig, vet du. Det godt. Nå tenker jeg at du har fått en del om tro, ja. Du har fått litt kjøtt på beinet nå. Nå vet du litt mer om tro. Og det Bibelens tro, åndelig tro. Troen åndelig. Forstår du? Troen virksom i det åndelige liv. Vi snakker om bibeltro her nå. Amen. Det det jeg snakker om. Halleluja. Det tro i forskjellige elementer. Jeg har lyst til å helt på tampen bare nevne ting som trekker ned din tro, faktisk ødelegger din tro. Det viktig å ta med det også. Det stridigheter i ditt liv. Det vil ødelegge din tro. Det er folk som har laget trøbbel i ditt liv. Du kan ikke tilgi dem, og du er i diskusjoner med dem. Du i stridighet med dem, for du ikke enig eller noe sånt med de. Så det har skapet en strid, og gjennom den striden så har du mistet din tro. Hvorfor? For det ikke noe kjærlighet i den striden. Så det kjærligheten troen virksom i, skjønner du. I striden så har du ingen tro, og ingen kjærlighet, og da du egentlig lett bytte på Satan. Veldig farlig. Hvorfor? Ingen tro. Ingen skjold. Nå jeg bare offer for Satan. Når han kommer mot meg med piler. Han skyter, han dreper meg. Jeg har ikke noe forsvar. Forstår du? Ingentingen. Det vekk. Det det ene. Og så det synd. Ødelegger din tro. Når du lever i synd, så vil du trekke deg tilbake fra Gud. Forstår du? Da har synden kommet opp mellom deg og Gud, og nå det noe som uoppgjort mellom deg og Gud. Det vil da si
at du nå tror, i den situasjonen, så tror du ikke at Gud elsker deg. For Gud har dømt deg. Han sier at det synd utifra sitt ord. Du vet av synd. Du trekker deg tilbake. Og nå du i en posisjon, og du vet at Gud elsker ikke deg. Hva skjer da? Da har ikke du tro. For troen virksom i kjærlighet. Forstår du? Og da du også uten skjold. Og du bare et offer for Satan. Forstår du meg? Det her veldig viktig du får med deg. Utilgivelse da. Hva det? Vel, Gud sier at hvis ikke du kan tilgi, så vil heller ikke jeg tilgi. Og da du tilbake til det utgangspunktet du var før du tok imot Jesus. Det ikke sånn vi blir frelst, at vi ber om tilgivelse for våre synder? Vi gjør det. Tilgi meg, far, for alle mine synder. Men du kan ikke tilgi. Da vil ikke Gud tilgi deg. Da ikke du frelst. Forstår du meg? Hvordan det Og da i den situasjonen så tror du også at Gud ikke elsker deg. Forstår du meg? Da trekker du deg tilbake igjen. Og når ikke du tror, så lenge ikke du tror at Gud elsker deg, så virker ikke troen din. Da har du en død tro, sånn som Jakob har sagt. Vi har tatt mye med troen nå, og så har vi da lagt et grunnfundament som hjelper deg, sånn at troen blir riktig aktivisert, forstår du. Det her veldig viktig at du får dette her på plass. Uten denne troen her nå, så har du ingenting elementer å bygge med i ditt liv, forstår du. For dette her grunnpilaren, det grunnsokkelen, fundamentet for hele ditt liv å vandre med Gud. Du kan ikke behage Gud uten tro, og dette jeg nevnte nå, det den riktige troen utifra Guds ord. Så nå har jeg fortalt deg hvordan du får tro, og hvordan den virker, om dårlig tro, og liten tro, og sterk tro. Forstår du meg? Amen. Så Gud rikelig velsigne deg, og vær velsignet i Jesu navn. Amen. Så takker jeg deg for at du har vært med meg i dag i Levis ministry. Halleluja. Og Gud rikelig velsigne deg i Jesu navn. Amen.